Da skal vi vise en stålhall her. Den er da 9 ganger 4 og 3,40 høye. Denne kunden er jo ikke helt ferdig, han skal sider på nå. Men vi skal i hvert fall vise konstruksjonen på filmen her. Det er varmgarvanisert alt sammen, så dette ruster ikke. Med glassfiberplater på toppen. Skal du ha en stålhall til bobil eller noe annet, gå på v.no.